know what to do. Det er alltid krem til den første som går ut, før flaska kommer ut. Just turn up, dance.
I agree. Jeg er så glad jeg ikke dommer. I will tell, yes. Dommere, for dere som ikke har vært på en battle før, vi teller ned fra tre. Dommerne velger den som går videre. Ok? Vi teller ned fra tre. Tre, to,